Hei, velkommen til en ny episode av Politikk-podden. Tusen takk for at dere igjen hører på. Som nevnt i forrige episode så kommer vi til å bare ha episode hver andre uke fra nå. Fordi at vi har en del å gjøre, og det er vanskelig å komme en ny video hver uke. Men hvis dere liker det vi holder på med og støtter oss, så oppfordrer dere til å trykke på abonner med en gang. Det må dere huske. Vi skal jo begynne å legge ut på Rumble, det skal jeg få til nå før 5. januar, så skal jeg garantere at vi får oppgå en Rumble-konto, sånn at vi får lagt ut videoer der, for jeg er litt usikker på om vi bryter egentlig YouTube sin retningslinjer ved å snakke om blant annet valgfusk i USA. Så jeg er redd for at jeg kan slette hele kontoen vår. Så nylig at en konto Sveb TV med 65 000 abonnenter i Sverige ble slettet. Så vi har ikke lyst til å komme i den situasjonen at bare hele kanalen blir slettet. Så uten at vi har det et annet sted, så Rumble kommer til å være der vi primært hovedstedet vi publiserer videoer, det er tanken da. Et sikkert sted som vi vet at vi ikke kommer til å bli sensurert. Så hvis dere støtter oss, abonner, del videoen, abonner på oss på Rumble når vi kommer opp og går der, på Parler når vi kommer der, og så videre. Ok, over til episoden. Beklager litt lang intro, men jeg tenkte jeg måtte få sagt det. Ok, saken vi skal snakke om i dag, det første saken er at FRP har ekskludert Ugland Jacobsen, leder av Oslo FRP, eller tidligere leder av Oslo FRP, og at Sylvi Listhaug kaller det ikke det å si at nasjonalkonservatisme minner om nasjonalsosialisme. Andre saken er at vi skal se litt mer på USA-valget, hva som skjer nå, og veien videre og så videre, hva som er mulige scenarier og hva som er sannsynlig. 3. Jonas Stava skal snakke litt om dødsstraff. Jeg lovte sist at han skulle snakke litt mer om det. Jeg snakket en del om det sist. Jeg klippet ut som et eget klipp som dere kan se fra forrige episode. Men han skal snakke litt mer om det. Og så til slutt så skal Jonas Stava anmelde boka Knefall av Helge Lurås. Så jeg skal jo komme med noen innspill her, men jeg har ikke lest boka. Men det har mine medsammensvorne podcastvert, Jonas Stava. Yes, hei, velkommen til deg, Jonas. Ja, hei, kjekt å være tilbake. Ja, det er godt å ha deg tilbake. Yes, la oss hoppe rett inn i det, og se på den saken. Bare dele skjermen her. Her ser dere, saken er jo en artikkel fra 16. desember, så det er mye som skjer nå i løpet av relativt kort tid. Her ser dere at Ugland Jacobsen har blitt kastet ut av Oslo FRP. Han var leder av Oslo FRP, og så har han blitt ekskludert fra hele partiet faktisk. Og Oslo FRP har blitt satt under administrasjon av Jon Helgeim, Sylvi Listhaug, og Per-Willi Amundsen. 3 folk som er forbindet med nasjonalkonservatisme. Så det er tydelig at jeg har valgt ut de 3 her for å på en måte prøve å døyve gemyttene og prøve på en måte å roe ned folk, at folk skal tenke, oi, kanskje det Ugland Jacobsen var skikkelig ille. Derfor så er det ikke så farlig at han blir ekskludert. Men det er nok feil. Jeg tror ikke det her kommer til å hjelpe, og jeg tror at FRP kommer til å snuse ned mot sperregrensen faktisk, og jeg tror FRP kan havne under sperregrensen ved det her, for Sylvi Listhaug kom med en veldig ufyselig kommentar. Hun sa at hun får, her i overskriften, Sylvi Listhaug får frysninger av nasjonalkonservativ. Så kan vi lese sitatet i sammenheng akkurat hva som ble sagt. Bakgrunnen for hele konflikten er jo, bare for å si det, at Ugland Jacobsen har hovedtingen, tror jeg det er, at han har hovedsaken at han har sådd tvil om Siv Jensens lederskap av FRP, om hun bør lede FRP eller ei. Jeg mener at det er åpenbart at Siv Jensen ikke bør lede FRP, og har vært en elendig leder for FRP, beklageligvis. Sånn er det, men det har jo vært. Så det har han helt rett i. Men det er jo litt sånn i partiet at du ikke skal gjøre det, så han er jo kalt som nasjonalkonservativ, og så blir det gjort en greie at han har kalt seg det, og det skal liksom være fælt å ha kalt seg nasjonalkonservativ. Men i hvert fall her spør VG, hva er nasjonalkonservatisme? Til da Sylvi Listhaug. Du må nesten høre med dem som har ønsket å endre dette partiet, hva de ønsker å legge i det, men nasjonalkonservativ er et begrep som jeg kjenner jeg får litt frysninger av, for å være helt ærlig, sier Listhaug. Hvorfor gir det deg frysninger? Hva er det med ordet? Her er det historikken rundt det som har med miksen mellom nasjonal og ideologier. Nasjonalsosialisme er fra gammelt av det mest kjente begrepet. Så nasjonalkonservatisme, jeg tror mange får litt ubehag knyttet til det begrepet, selv om alle stort sett er enige i FRP om at vi skal ta vare på Norge, vi skal passe på kulturen vår, ta vare på norske interesser, og det er det utenrikspolitikken skal handle om. Ja, ja, hva sier du til det her, Jonas Stava? Vi kan bare si at vi kommer ikke til å snakke så mye om selve saken her. Det har vært kommentert veldig på dokument.no blant annet om det, hvis du vil høre blant annet intervju med Ugland Jacobsen og høre mer detaljene rundt saken, men vi skal snakke mest om det her kommentarene Sylvi Listhaug har kommet med angående nasjonalkonservatisme, at det minner om nasjonalsosialisme. Så hva tenker du om det, Jonas? Ja, det er jo flere ting som kan sies om det, men jeg kan ikke helt si at det skal være noe spesielt kontroversielt med å si at du er nasjonalkonservativ. En nasjonalist er jo da en person som er glad i landet sitt og de verdiene og den kulturen da som det landet har. Og vi må kanskje skille dette da med etnisk nasjonalisme. Det er jo ikke sånn at vi forsvarer en nasjonalisme der kun hvite skal dominere i fremtiden. Altså en nasjonalisme kan faktisk innebære en etnisk flerfoldighet der folk fra ulike plasser i verden da kommer inn og omfavner da visse felles verdier som det landet har. Så det handler ikke om etnisitet, det handler om kultur, det handler om verdier. At den har da noe til felles som gjør noen da til ett folk. Det handler i hvert fall ikke om rase. Det handler i hvert fall ikke om rase. Det kommer an på hva du legger i ordet etnisitet da. Ja, det kan jeg kanskje enda bedre måte å si det på det. Jeg tenker at det er bra om det kun har eller ikke kun da, men at hovedsakelig Norge består av folk som identifiserer seg som etnisk norske, uansett hvordan de ser ut utenpå. Som identifiserer seg som etnisk norske, da, som er kulturelt sett norske. Men ikke altså rasemessig, det er samme for meg hvordan folk ser ut. Men det er sånn jeg tenker, for at det ikke er rasemessig, trenger å være hvit da. Og det er nok det på en måte så ofte folk beklageligvis tenker når de tenker på nasjonalisme. Og det mener jeg er et viktig skille som en må lage. Og for nasjonalisme er jo noe som også kan ha en veldig samlende effekt. Altså i norsk historie så har det jo ofte vært, i hvert fall både før og etter reformasjonen selvsagt, men etter reformasjonen da så var jo de fleste var lutherske, og de fleste det var jo døpt inn i kirke, og de fleste hadde en konge. Så der hadde to ting da, både kristendom og monarkiet som var med og samlet folk og gjorde oss om da til et folk. Og folk var ikke enige i alt. Vestlendinger var uenige med østlendinger og sørlendinger og nordlendinger. Og det har jo alltid vært ting som folk har vært uenige med. Men det har vært noe da, både de to tingene og verdier som har vært med og forent folk. Og det er jo en av forklaringene til at Norge da har den antlengste grunnloven da, konstitusjonen etter Amerika. Og har egentlig hatt en veldig fredelig historie sammenlignet med en god del andre land rundt omkring. Og en av grunnene til det da, er at vi har vært forholdsvis homogene da, i tenkemåte, kultur og verdier. Altså, det kan både være en god ting og en dårlig ting. Da. Men i tillegg da, så har det vært stor nok enhet da, til at vi har kunnet bygge opp et sterkt tillitssamfunn. Og det hadde vært helt umulig uten nasjonalismen. Nasjonalismen er en bra og en positiv ting, og det er også en bremsekloss for den utviklingen i dag da vi ser med globalismen. Og globalismen er jo egentlig å gjøre at vi har mistet rettighetene på vårt eget land. Og nasjonalismen er jo det som har vært med, og at når vi investerer og betaler skatt til vårt eget land, når vi velger inn representanter, så er de faktisk med og representerer oss, og representerer vår fremtid, og ikke fremtid til noen andre da, som er utvalgt av EU eller andre byråkratier rundt omkring i Europa eller andre deler i verden. Så nasjonalisme, mener jeg, nasjonalstaten er vel egentlig det eneste modellen som har blitt utviklet så langt i historien, der du faktisk kan ha et funksjonelt demokrati. Hvis vi velger ledere som egentlig er kontrollert av uvalgte ledere i EU, så har vi i stor grad mistet demokratiet vårt. De jobber jo egentlig ikke for nasjonen sin, de jobber jo egentlig for alle nasjonene. Og med tanke på at det er så stor flerfoldighet i Europa, i motsetning til Amerika, som ble et land ganske tidlig, så er det faktisk, hvor mange land er det i Europa? 48-50 land? Ja, jeg vet ikke. Jeg lurer på når det var 48, i hvert fall forrige gang jeg telte. Men nå har det kanskje pluss-minus. Men veldig mange ulike land, forskjellige historier, kultur, språk. Det er jo helt umulig, mener jeg, at alle disse landene på en måte kan være samlet i en union, der en da skal til en viss grad dele penger og andre ting. Og nasjonalisme er etter min mening en mye bedre løsning på det problemet. En annen ting er det å være konservative, nasjonalkonservative. Og det å være konservative handler da om å konservere det som har vært positivt gjennom historien. Det er ingen som er imot utvikling. Det er ingen som er imot teknologisk utvikling, og heller ikke utvikling politisk og ideologisk. Men ting må prøves sent. Konservativ sikter tilbake på nasjonen, at du vil konservere nasjonen. Og det er jo fordi at nasjonen har vist seg å være funksjonelle. Globalismen, den har ikke vist seg å være funksjonelle. Faktisk vil jeg si at den har vist seg å være dysfunksjonelle. Og dermed så er vi jo med, og vi vil ivareta det som har vist seg å produsere gode land, gode resultater og gode plasser å bo i for alle. Og det burde ikke vært noe spesielt kontroversielt. Vi vil ikke konservere raseteorier og Hitlers politikk. Dette er ting som har vist seg som hadde destruktive konsekvenser. Men vi vil da ivareta og konservere det som har blitt prøvd gjennom historien. Og så vil vi da kaste vekk de tingene som har vist seg ikke fungere. Og da være villige til å prøve også nye ting. Men når vi skal prøve nye ting, så må det skje sent. Det må skje på en måte der en faktisk får se om funker dette. Det er å bare kaste alt ifra seg og ikke ha noen historiske røtter, men jeg gjør i stor grad at vi kjører egentlig fly da uten pilot. Ja, altså er det mange bevis på at globalismen er dårlig. Og særlig for, altså den som den er dårligst for er for de som er den svakeste delen av majoritetsbefolkningen i Norge, den svakeste delen av innfødte nordmenn. Det er de den er verst for, og sånn er det alle andre vestlige land her. De rikeste tjener ofte på det, for billigere arbeidskraft og så videre. De innvandrerne som kommer, de tjener jo på det, for at de hadde det mye verre der de kom fra, som oftest. Men de som blir latt tilbake, det er den svakeste delen av majoritetsbefolkningen, og det er jo verst for å formulere problemene sine, for de vet ikke helt politisk korrekt hvordan de skal formulere seg. De har ikke femårige, de har ikke på en måte mastergradsutdannelse fra universitet og så videre, så det er vanskelig for å formulere hva som er problematisk med det som har skjedd da. Men det er de som det svir mest for, og det er de som er såkalt egentlig alle partiene, ikke bare Arbeiderpartiet, men de som har det navnet, som har sviktet sin egen velgerbase. Og egentlig alle partiene, både på høyresiden og på venstresiden. Så det er ulike kulturelle forutsetninger, som jeg har sagt før på dette programmet. Ulike land har ulike kulturelle forutsetninger for hvordan det bør styres. Og det er derfor at ledelse bør skje stat for stat, i nasjonalstater ideelt sett. Sånn at lederne der vet hva som er best mot det folket for å få en effektiv styring av landet. Og ulike kulturer gjør at man må ha ulike måter å styre land på. Ja, helt enig da. Og de da som har da en ny løsning, et nytt program og en ny måte å styre på, mener jeg tenker at bevisbyrden må ligge på deg. Det gjelder med alle nye ting som kommer. Hvis de er skråsikre på at dette kommer til å skape Edens hage, så tenker jeg, argumenter for det. Legg frem bevisene. Altså, la jo folk få velge en representant som vil ha dette. Men vi har jo blitt overkjørt, både ideologisk og politisk. Dette er jo egentlig noe som har blitt trett nedover halsen på store deler av befolkningen, til tross for folk flest egentlig er uenige i det. Ja, nei, det er helt sant. Det er helt sant. Det er til tross for at bevisene, på mye av de bevisene peker i retning av at det er negativt. Men det blir undertrykt. Det såkalte fjerde statsmakt, media, de spiller jo bare på lag med makta i stedet for å rapportere det som myndigheten vil at de skal rapportere. Så ulike statistikk om kriminalitet for eksempel blir undertrykt. Ulike konsekvenser for majoritetsbefolkningen, konsekvenser for skolene, hva som skjer der. Det blir undertrykt. Så veldig mye vital informasjon om konsekvensene av globalismen blir undertrykt. Man får ikke vite det. Annet enn alternative medier, sånn som oss, som rapporterer om det. Men som er små, da. Det er vanskelig for Dokument og Reset og HRS å sette dagsordenen. Selv om de vokser, selvfølgelig, da. Heldigvis. Men det er VG og NRK Aftenposten som setter dagsordenen, og som de fleste følger med på. Så da får de den informasjonen som myndigheten vil at de skal ha. Men et annet poeng her er at når Sylvi Listhaug sammenligner det med nasjonalsosialisme, det er jo nazisme, så er det som går... Det er Asle Toje som har sagt at vi må slutte å se på 1945 som over null. Det er det det her gjør, det er helt latterlig. Og så er det på en gang noe har på en måte ordet nasjonal i seg, så er det på en måte faglig, det her er nazisme. Det er jo helt latterlig. Og bare tenk på de som kjemper imot tyskerne i Norge, motstandsfolket. Jeg er sikker på at de fleste av de kalte seg nasjonalister. De var kjempestolte av Norge og elsket Norge. Og de vrenger seg i grava, tror jeg, når de hører det her, at en norsk politiker sier at det de trodde på minnet om det de kjempet mot, nazismen. Og Sylvi Listhaug burde faktisk skamme seg og omvende seg i sekk og aske for å ha sagt noe sånn. For det her er utrolig ufint å si. Vanvittig ufint å si at nasjonalkonservatisme minner om nazisme. Og det er de folka i Norge som støttet Tyskland på den tida, før Tyskland kom og etterpå. Det var jo globalismen, eller internasjonalistene i hvert fall i den tida, som støtta Pan-Germania-tankegangen om Stor-Germania. Og Tyskland, selv om de snakket om nasjonalsosialisme, så var det først og fremst en imperialistisk makt som unnla seg andre land og koloniserte dem. Så de som kjemper mot deg i Norge, kjemper jo først og fremst bare for Norge. Det ville ikke at noen fremmede skulle okkupere landet vårt. De var nasjonalkonservative. Har du noen tanker om det, Jonas? Det er et godt poeng, så å si. Det er mange som ikke helt kobler den, at Tyskland faktisk var... Altså, de var internasjonale, de var, som du nevner, altså, de var jo egentlig dagens globalister. De var, altså, den ideen om det moderne EU, kan du si, er vel egentlig faktisk en idé som går nettopp tilbake til tysk historie. Og, ja, altså, det er jo nesten litt ironisk med tanke på at altså, Hitler hadde vel et lignende mål. Og, altså, han ville jo gjøre det på en helt annen måte. Han ville jo tvinge folk og utrydde folk. Det ville jo ikke EU da. Men han ville jo da samle i store deler av Europa da, under tysk herredømme. Mens i dag så er jo de samme tingene egentlig blitt oppnådd politisk. Og det er jo nettopp det at dette er jo imperialistisk. Den ideen om nasjonalstaten, den vokste jo ut av reformasjonen. och har då djupa rötter då i protestantisk teologi och i det gamla testamentet. Det är en bok av han The Virtue of Nationalism, Yoram Hazony. Ja, jag tror det. The Virtue of Nationalism heter jag från boken. Som har sökt den upp så finner jag den. Ja, den är väldigt, väldigt solid där. Och det går lite igenom detta. Han är en autoritet då på det fältet. Och så detta är ju något som då som sagt har djupa rötter både i teologi och i den protestantiska historien var. Och Dave Rubin har ett väldigt intressant intervjuman. Michael Knowles har ett väldigt bra intervjuman i alla fall. Bara söka upp på YouTube. Så det vill ha en sammandrag av bokhandeln. Då kan man gå. Och det har vi ett annat exempel då, att folk är så irriterat på Israel och speciellt Norge då, så är det ju i Europa generellt sett så antisemitism är ju något som växer ganska starkt. Och en av grunderna till det är ju då att Israel är ju faktiskt en nationalstat, men det ser med Israel att de har ett land. De är intresserade i att överta resten av världen, men de har ett land som de önskar behålla, som då de önskar ska vara israelsk och judisk. Och den typen av nationalism menar jag är ju akkurat det motsatta. Alltså Israel blir ju ofta sammanlignat med nazism och Hitler och alltså Israel prövar ju att kolonisera andra land. Men det är ju Hitler som du nämnde. Han gick ju in och ville egentligen ta över världen. Och jag vill heller säga faktiskt att den typen tänkning faktiskt i mycket större grad går tillbaka till vår romerska arv. Det är väl i större grad romarriket som drev på då med Alexander den store, går väl tillbaka till han först och främst. Där han då började samla då allt då till ett rike där, och det var han ju i en ung ålder. Han fick ju inte fullfört det, men överlevde då makten till generalerna sina och så till slut så blev det ett romarrike och romarrike, alltså det var våld och undertryckelse och kolonisering. Det var ju den måten de höll den politiska makten på. Och det är ju egentligen från grekisk-romersk tänkning denna typen imperialism och kolonisering kommer från. Men utifrån en protestantisk och en bibelsk förståelse så börjar ni då tänka att en har ju nog rätt att stjäla andra folk sina land, andra folk sina resurser. Därmed då så kan man då inte gå in och så ta andra land. Man vill behålla det som är sitt eget. Och ett annat poäng är ju det att nettopp på grund av att folk, nationer i Europa kämpar mot varandra. Detta är ett poäng som Neil Ferguson har i boken The West and the Rest. Att det var grunden till att Europa sprang föran resten av världen och har låg föran mycket av resten av världen de sista 300-400 sista åren. Och nettopp det att det var mycket konkurrens internt i Europa mellan alla nationerna och därmed då så konkurrerade de. Och den ene ville bli bättre än den andra och därmed så blev teknologin bättre och samfundet blev bättre. Ting utvecklar sig alltså på grund av konkurrens och därmed då så blev Europa mer utvecklat. Det är ju inte den enaste orsaken. Det är ju många orsaker att det kom för ting blev som det blev. Men han menar i alla fall det att han är ju en av de konservativa historikerna, en av de mer kända historikerna som har skrivit om dessa tingen. Så där är många goda argumenter för att både nationalstaten och det konservativa är en positiv ting och är faktiskt akkurat det raka motsättningen av det du såg i Hitler-Tyskland. Och jag vill hellre säga att Hitlers vision är faktiskt mycket mer sammanligbart med dagens EU. En fredlig och pacifistisk version då av det Hitler vill genomföra. Och så att det inte utan raseteori annars. Men politiskt som en union då så är det väldigt mycket likhetsstreck. Och det är ju inte helt tillfälligt att det här är Tyskland som styr EU idag. Och i stor grad är det som står bak detta engagemang och visionen. Mm. Ja, väldigt bra. Yes, men då går vi vidare på nästa sak. USA-valget. Vad sker nu? Jag kan snacka lite bara om... Jag husker ikke hva som, om det Texas-søksmålet hadde kommet inn sist vi snakket, men sist jeg hadde episoder. Men i alle fall det var et stort Texas-søksmål som ble sendt til Høyesterett. Jeg er ganske sikker på at vi snakket om det, men i alle fall det ble avvist kontant av Høyesterett. De sa at Texas ikke hadde standing. Altså, det betyr at det ikke var en del av, det var ikke en fornærmet part i saken, og derfor kunne det ikke saksøke. et Pennsylvania-søksmål som kom inn. Der sa Høyesterett at det var ikke noe hastverk å behandle, så de nekta å foreta en hastebehandling av saken. Den er fremdeles på vent, og det sa at det er ikke sikkert jeg kommer til å behandle den. Og etter det, det er nytt da, det kom inn et nytt tekst, eller et nytt Pennsylvania-søksmål, der de gav Pennsylvania en sjanse til å svare på anklagene til de som hadde saksøkt deg. Jeg lurer på om det var Trump sitt juridiske team. Det er ikke sikkert hva det kan være noen andre. Men i hvert fall noen som enten var Trump-supporter eller Trumps juridiske team som leverte inn det søksmålet. Der har altså Pennsylvania fått frist til å sende et motsvar, eller et svar på søksmålet, til 22. januar, 2 dager etter innsettelsen av presidenten. Så det er ikke noe hastverk. Og generelt så har problemet vært hele tiden at dommere utsetter, avviser søksmål, sier at nei, det er fylt ut noe feil der, vi tar ikke opp saken, det er ikke standing, søksmålet kom inn for sent, kom inn for tidlig, og så videre. Eller det sier jeg jo ærlig og sier at oi, her var det en del bevis på juks, men oi, det er alt for stor sak for en domstol å gjøre om på valget. Det kan vi ikke gjøre, for det blir alt for vilt. Det sier jeg vel ikke rett ut at det vil lede til opptøyer, men det er det som er mellom linjen, at det kommer til å lede til opptøyer. Derfor nekter vi å dømme på det her. Så problemet her er mange feige dommere, rett og slett. Det er jo en del korrupte dommere. Høyesteretten i Pennsylvania er jo åpenbart korrupt. Det er Høyesteretten i Pennsylvania har forandret på datoer. De som sier at det er faktisk masse bevis på juks med det valget her. Og når jeg sier juks, så er det ikke bare at det er som regler etter juks, sånn som vi så fra den videoen i Georgia, der jeg sender valgobservatørene hjem, og så trekker de fram masse valgsedler under bordet, og teller de 3 ganger gjennom maskinene. Det er ikke bare den type sånn direkte juks, men det er mesteparten av det som har gjort at Biden har vunnet det valget her, er at det har forandret på valglovene i strid med sine egne grunnlover, stater og særlig Pennsylvania da. Og bare at rettsinstansen har forandret på datoer over hauet på lovgiverne, og lovgiverne har jo delvis vært med på det, men det har ikke lov til å vedta lover som er i strid med sine egne grunnlover uansett. Men i Pennsylvania for eksempel så forandrer de på datoen på når den valgseddelen tenkte å komme inn for at den skulle bli telt. Ikke bare det, de forandrer på datoen etterpå som de tenkte å få inn verifikasjon på hvem som har stemt, hvis det var manglende informasjon på valgseddelen. Og mange den type ting da, de har satt opp bokser som folk kan levere valgsedler i. Det var vel i Pennsylvania, jeg tror det var i Wisconsin her. Folk kan levere inn valgseddelen sin som midt på gata. Det er jo helt sykt, uten noe sikkerhet. Og at de ikke trengte noe signatur, verifikasjon og så videre. Og det er så mye som er suspekt ved det valget her. Trump har vunnet 18 av 19 såkalte bellwether counties, som hvis du vinner deg, eller over halvparten av deg, så pleier du alltid å vinne, eller bare... jeg tror over halvparten, så pleier det å vinne presidentvalget egentlig nesten helt garantert. Og han vant de statene her som han pleier, hvis han vinner deg, så pleier han alltid å vinne valget. Det er altså Ohio, Iowa, Florida. Så masse tull, men sånn som ligger an nå, så tror jeg Joe Biden kommer til å bli president med 95% sikkerhet, dessverre. Kanskje mer. Men vi har 6. januar, så da skal jeg telle valgmennene, så da får vi se hva som skjer. Jeg har forresten en annen sak som jeg har tatt opp, det er at i Arizona så har det jo da staten har beslaglagt alle valgsedler og alle valgmaskiner, som Dominion-maskiner, og de går vel fremdeles gjennom det for å se om det er noe bevis på noe fusk der, eller uregelmessigheter. Men det er altså den største countyen, jeg tror det var Maricopa County, jeg husker ikke, i hvert fall den største countyen der, som er fylkesrådstrekk kommune i Arizona, har nekta å fralevere, eller levere inn de av bevisene til staten Arizona. Og det saksøkte staten og sa at de har ikke rett til å kreve det her bevismaterialet. Så den rettssaken pågår vel fremdeles om de får lov til rettssaken, om de får lov til å ta inn det her bevismaterialet og gå gjennom det. Så hvis du blir anklagd for juks i et valg, så ville i hvert fall jeg tenkt at jeg har lyst til å vise for hele folket mitt at jeg ble valgt på rettmessig vis. Og da ville jeg på en måte i hvert fall, det er jo ikke Joe Biden som bestemmer hva de gjør i Arizona, men hvis jeg hadde vært Joe Biden, så ville jeg jo da oppfordre deg og sagt at nei, de må levere alt fra dere til delstaten sånn at jeg kan gå gjennom det, for at jeg har jo vunnet ærlig, og det må bevises for hele folket, sånn at vi på en måte får fjerne all tvil. Men det motsatte demokratene gjør her, det er at de hele tida haler ut tida. Arizona nekter å gi fra seg bevismaterialet. Nå i Georgia, og det er ikke demokrater det som er der, det er Brian Kemp, guvernøren og et eller annet, jeg husker ikke annet statssekretæren heter, men det er nekta å gjennomføre signaturverifikasjon. Det har hatt latterlige slappe regler som de har i Georgia for hva de skal godkjenne som valgsedler. Og der har de da endelig begynt med signaturverifikasjon for å se at det er ekte, at de som faktisk har stemt, har stemt. Men denne signaturverifikasjonen tar kjempelang tid, og jeg vet ikke hva som skjer akkurat nå, men det virker som det er bare drøyer ut tida. Så det er helt merkelig, det er jo det republikanere som styrer, men det er helt merkelig hva som skjer her. Men i hvert fall 6. januar, det som kan skje når kongressen da samles for å telle stemmene, Mike Pence skal egentlig det bare sett på som en formell ting hvert år, unntatt nå i år, det er at Mike Pence skal bare åpne konvoluttene, telle valgmennene og utkåre vinneren. Men det som en del folk, Trump-supportere, sier nå er at Mike Pence ifølge grunnloven har makt til å forkaste stemmer. Jeg er ikke sikker på om det er korrekt, jeg er ikke ekspert på grunnloven, men i hvert fall det de sier. Så det som da teoretisk kan skje er at han velger å forkaste de stemmene i IP-statene der resultatet er suspekt, eller der det har vært mye bevis på juks, og så velger å da telle alternative valgmenn som har blitt sendt da fra 7 stater faktisk, ikke bare VIP-statene, noen ekstra. Men de valgmenn er jo da ikke sertifisert av guvernøren, og da er det i hvert fall ikke vært kutyme å telle dem. Det er vel det er i hvert fall folk som sier at det er grunnlovsstridig, det er jeg ikke sikker på. Så det sykeste han kan gjøre er å forkaste de stemmene som er sertifisert av guvernørene, og så telle de alternative valgmennene. Det ville sikkert utløst opptøyer og mye tull. Men en annen ting som er nest mest kontroversielle han kan gjøre, er å ta opp begge konvoluttene, se på deg, oi, her har vi 2 ulike konvolutter med valgmenn til staten, la oss si, Wisconsin. Ja, da velger jeg ikke å telle noen av deg, siden det er tvil om hvem som har hvilke av de valgmennene som er korrekt å telle. Jeg bare velger å ikke telle deg. Og så gjør han det, hvis han gjør det med mange nok stater, så er det ingen som kommer opp til 270 valgmenn av Joe Biden og Donald Trump. Og da kan vi ende opp med et såkalt contingent election, der det er kongressen i USA som stemmer over hvem som skal bli president. Og det har skjedd 2 ganger før, mener jeg, i Amerikas historie, begge gangene på 1800-tallet. Og da sier du kanskje, ja, men da blir jo Joe Biden president allikevel, fordi at demokratene har flertallet i kongressen. Det er korrekt, men hver representant stemmer ikke i såkalt contingent election. Da er det hver stat som er representert i kongressen for 1 stemme hver. Og da får republikanerne flertall, for det er flest republikanske stater som er representert i kongressen. Selv om det er færre kongressmedlemmer der. Så hvis i alle fall alle, eller nesten alle, av de republikanske kongressmedlemmene da stemmer for Trump, så vinner Trump. Men da må altså Mike Pence velge å ikke telle en del en del valgmenn. Så, og det er nok usannsynlig, altså, dessverre. Jeg håper Trump vinner, og jeg mener at Pence burde ikke telle. Det er valgmennene der det har vært mye bevis på juks, og han burde si rett ut at her har det vært så mye bevis på juks, og domstolen har nekta å behandle det. Derfor så velger jeg ikke telle deg nå, så får vi heller for å være opp til kongressen og stemme inn den presidenten de vil. Men jeg tviler på at han kommer til å gjøre det, for det vil være å bryte kutymen og tradisjonene så grovt da, at han ikke kommer til å gjøre det, tror jeg. Så, men vi får se. Jeg håper at han gjør det, og det er det rett å gjøre. Trump har jo bedt sine supportere komme og protestere i Washington DC 6. januar. Så vi får se. Hvis det kommer flere millioner der og protesterer, så kan det jo være, jeg tror det er større sjanse at Mike Pence kan gjøre noe sånt. Og det er jo et sånn annet scenario som kan skje, er jo at det kommer kjempemange Trump-supportere, og at de kommer der dagen før, og at de velger å blokkere hele kongressen, sånn at de ikke får samlet seg og stemt over der. Og da på en måte kommer du i en konstitusjonelt limbo, da. Grunnlovsmessig limbo, der ingen vet egentlig hva som skal helt skje, da. Så det kan jo skje, og det blir jo spennende hvis det skjer, at det ikke rett og slett fysisk ikke får samlet seg til å stemme, for at det er så mange Trump-supportere som blokkerer hele kongressen. Så vi får se. Det er mulig. Så det er altså oppdateringer på USA-valget. Det er ikke noe mer å si egentlig nå, men har du noe å tillegge om USA-valget, Jonas? Ja, jeg tenker på en ting som jeg tenkte på, mange tenker at dette greien med valgfusk, da er jo liksom bare konspirasjonsteorier, og som sagt, da er det jo etter all sannsynlighet, som sagt, det er jo Biden som kommer til å bli den neste presidenten, og det har vi sammen vel helt til fra start av. Men en ting er jo det med bevis, og det, altså valgfusk og det å kunne bevise det, men jeg bare nevner med tanke på alle disse tingene, nevner en artikkel, en overskrift i Vårt Land, så står det at russerne fikk Trump valgt. Hva fikk de igjen? Dette er Vårt Land, da, i kristne aviser som skriver dette her. Så det er jo åpenbart at Vårt Land da var skråsikre på at russerne fikk Trump valgt. Og det var motbevis. Det var faktisk tatt opp med Mueller-undersøkelsen og investigation. Så dette var jo ting som faktisk de brukte enormt mye penger, og så kom de frem til en konklusjon da, at Trump hadde ikke vært involvert i russerne. Når det kommer til ting imot Trump, så blir det tatt opp i rettssalen. Det blir motbevist. Og jeg kan ikke komme på at jeg leste noe om at de sa at de tok feil, og at det er åpenbart at Trump ikke hadde noe som helst forhold med russerne, med å ødelegge valget, overta valget. Så det viser jo på en måte at folk, når det kommer til Trump, så snur alt helt om, og alt det er konspirasjonsteorier da, som handler om valget. Men tidligere så var det jo en hele venstrelit i Amerika, og Norge drev jo egentlig noe som ikke kan kalles som noe annet enn en demoniseringskampanje. Men en hetsekampanje mot Trump da, sånn at han da ikke skulle bli svartmalt og ikke bli valgt inn igjen. Så folk da påpeker dette at dette er bare tull og konspirasjonsteorier. Det kan kanskje være greit å henvise dem til den artiklen nå, og til flere andre artikler som ble skrevet i Norge. De tok feil om russerne, og etter min mening så har de tatt feil om ganske mye annet i etterkant, og at det vil vise seg kanskje i fremtiden at de også tok feil på dette valget, vil ikke overraske meg, men jeg vet jo ikke da, hva som kan bli bevist og ikke bevist, men den dobbeltstandarden, den skriker imot enhver informert person. Men altså, de fleste er så forblindende av media og big tech og alle den sensuren som kommer på Facebook og Twitter med alle advarsler om at dette er bare tull og sånn når du leser om valgfusk. Og YouTube er som sier at de vil fjerne materialet som påstår at det har vært valgfusk, da, med mindre det er relatert til noe nyhetsverdig. Så ja. Vi tenker i hvordan kan folk bli så manipulert av myndighetene, sånn som det ble i Sovjetunionen og Nord-Korea og så videre. Men Det er ikke rart når du ser på det her. Folk tar det for god fisk, dessverre. Så det er jo, mange tenker jo hvorfor tror folk på så mange gale ting. Sånn helt ville konspirasjonsteorier med jeg kjenner ikke så mye til QAnon, men jeg tror det jeg har hørt at det er litt ellevilt da. Men mange tror på syke ting da. Som for eksempel Alex Jones, han snakker om at det er vannet som har gjort folk til homofile og så videre. Så jeg måtte, oi, det er helt sykt, det tenker jeg er selvfølgelig. Men grunnen til at folk tror på så mye vilt er for at hovedsamsmediene er ikke til å stole på. Tradisjonelle mediene er ikke til å stole på, og det oppdager det. Og da har de i hvert fall gjort én ting rett, og så etter det så har de famlet rundt i mørket, og de vet ikke helt hva de skal tro på. Og så tror de på helt ville ting da, som er bare ting som de kommer over på internett. Så det er fordi at de tradisjonelle mediene ikke har gjort jobben sin. Så kan vi sitte og le av deg og tenke så dumme de er, men det vil jeg ikke gjøre. Og for at de har i hvert fall innsett det at media er ikke til å stole på. Pressen vår, problemet til, beklager å avbryte da, men problemet til pressen vår er ikke at det er løgnere. Det er poenget til å stjåle for Michael Knowles på The Daily Wire. Men problemet med pressen vår er ikke at det er løgnere, men problemet med pressen vår er at det ikke bryr seg om sannheten. Og de er sannheten egentlig irrelevant. Det er om det passer til deres narrativ. Så derfor så er det av og til at de rapporterer ting som er sant, men det er bare når det passer til deres narrativ. Altså, alt handler om narrativet. Alt handler om narrativet som de vil fremme. Hvis ikke det passer inn, så rapporterer de ikke om det, eller de forvrenger det, eller de direkte lyver om det. Og hvis det passer inn, så rapporterer de om det. Så derfor, noen ganger så kan det være at de rapporterer noe som er sant, men det er bare fordi at det passer med narrativet. Det bryr seg ikke om sannheten, det bryr seg kun om narrativet. Og det er nettopp det da, at sannheten er jo ofte veldig ubehagelige. Og et eksempel på det du nevner, altså en test som du kan anvende til folk da, er hvis du ikke vet forskjell på biologiske menn og kvinner, hvis du ikke klarer å skille mellom de to, så tenker jeg at det da da har du ingen rett på å ta på deg noen vitenskapelige autoriteter, så at du tror på forskning og vitenskap, eller at du følger fakta. For det er jo en åpenbare fakta som er åpenbart for en toåring. Og dermed da, så vil jeg, hvis de to tar feil på så elementære og grunnleggende ting, kan det være da at de roter det til på en god del andre ting. Folk som ikke kan skille mellom kjønnene, mener jeg, klarer kanskje heller ikke å skille mellom rett og galt, mellom sant og usant, og mellom det rette og de valgene som er feil. Så det er et helt livssyn ideologi, som du sier, som det er faktisk noe som kommer opp litt i, som han Helge Lurås går inn på i den boken i slutten da, som jeg kan kanskje gå litt mer inn på de tingene der. Ja, da kan vi hoppe videre da. Først må du si litt om dødsstraff, noen ekstra argumenter for dødsstraff. Vi skulle snakke om gjengjeldelse og at loven er en lærer. Så til slutt så kan du snakke om den Knefall-boka til Helge Lurås. Nå snakket jo du om den avskrekkende effekten da, som dødsstraff har, så det skal ikke jeg repetere det du sa der. Men jeg mener det beste argumentet da for dødsstraff, og igjen dødsstraff når vi snakker om dette, så tenker en ofte dette middelaldermennesker som er kom frem i 2020. Og i realiteten så er dødsstraff noe som blir praktisert i store deler av verden. Og Singapore for eksempel, da, som er et veldig moderne land, er jo et land som har veldig gode resultater med dødsstraff, som er en veldig god økonomi, som første verden, altså det er et veldig rikt land, og på mange måter et ekstremt velfungerende land da, som gjør ting veldig effektivt, og sikkert både på godt og vondt. Men det er jo et land da, som har dødsstraff for å ta en dop og andre ting. Og igjen, jeg skal ikke si at det fungerer likt i alle land som det gjør i Singapore, men jeg tror det ville vært veldig vanskelig å fått ledende politikere i Singapore og sagt at dødsstraff var ineffektivt, for resultatene viser akkurat det motsatte. Så det er ikke så, det er faktisk veldig moderne land. I Amerika også er det jo flere stater som har dødsstraff. Og her er det så enkelt at når det kommer til dødsstraff, og hvorfor en bør ha dødsstraff, så er det så enkelt at hva med en mann, altså det var faktisk en historie av en lege som jeg kan nevne denne før da, men som da, det var så flere folk som brøt seg inn i huset hans, voldtog kona hans, døtrene hans, og brente ned huset, han ble slått ned, og han overlevde da, våkne opp, og en eller annen grunn klarte å komme seg ut, og etter Adle var død, og overlevde, og han i etterkant, og så sa han da at han kunne ikke forstå at disse folkene da så åpenbart gleder seg over å gjøre disse tingene, murder familien hans, voldtok familien hans, at disse folkene da skulle få leve, og han sier det var noe av det minst omsorgsfulle at du kunne gjøre altså i et samfunn, men jeg går og la den type mennesker få lov til å leve, ofte på skattebetaleren sin regning. Og jeg mener, kunne jeg suttet på siden av denne karen her og sagt at disse folkene bør få leve, med tanke på at de bevisst gikk inn og ødela denne mannen sitt liv. Og jeg vil si at det er jo mangel på rettferdighet, og det er mangel på menneskeverd. Du nevnte jo i forrige gang i forhold til første Mosebok, kapittel 9 da, er det vers 6, det er et vers som er bekreftet nettopp det, og det verset er faktisk gitt til hele menneskeheten. Det er ikke gitt kun til Israel eller til kristne, men når du tar et liv, så har du faktisk, altså igjen, du tar et uskyldig liv, og du gjør det på en grotesk og forferdelig måte. Jeg snakker ikke om et uheld, eller at du kjørte på noen med et uheld og sånn, det er jo forferdelig, det er jo selvsagt, men at du går bevisst inn og murder et annet menneske, egentlig uten kanskje noen god grunn for det, sånn som Breivik gjorde på Utøya. Det er jo kanskje et ekstremt eksempel, men da mener jeg, hvis en da ikke tar det livet, og at den personen da som har tatt et uskyldig liv, så er den jo ikke med å ivareta menneskeverdet. Det er ikke omsorgsfullt, det er ikke kjærlighetsfullt, og det er heller ikke rettferdig. Med tanke på disse folkene da, så kanskje mister en far, en bror, et barn, som må leve da i etterkant, og få vite at det er denne personen her som gjorde dette, den får leve, til tross for den personen tog noen fra meg, som betydde veldig mye for meg. Og som et samfunn da, så har jo vi snudd helt opp ned på rettferdighet. Aborter, som er drap av uskyldige barn i mors liv, det er noe som vi godkjenner, og rettferdiggjør og kaller en menneskerettighet. Altså et uskyldig liv blir tatt, mens dødsstraff da er å avlive en person som er skyldig, en person som går inn og myrder en annen person. Så blir det rett er galt, og galt er blitt rett. Så igjen, det at dødsstraff er faktisk en måte å ivareta menneskeverdet på, og det er jo en måte å utøve rettferdighet på. Et eksempel er med dødsstraff og aborter, bare beklager å avbryte det, men et eksempel på det hvor det verste kan bli er jo den organisasjonen Amnesty, som kjemper veldig for at abort skal bli legalisert i flest mulig land i verden, og særlig kjemper hardt i Latin-Amerika for å legalisere selvbestemt abort. Og så samtidig så skriver de sånn at det er helt forferdelig at Trump har henrettet så mange år på slutten av presidentperioden sin, og beordret henrettelser på føderalt nivå i USA. Det er som et brudd på menneskerettigheten, helt forferdelig og så videre. Samtidig så kjemper de for aborter i særlig og Latin-Amerika, at det skal legaliseres. De sier at det er en menneskerettighet. Og de fleste som støtter abort er som regel imot dødsstraff. Det er det som er ironisk. Og jeg ville gjerne gjort et byttehandel der, med politisk, hvis den da kunne fjerne dødsstraff, og så kunne en da også fjerne rettigheten til å ta en abort, men den vil bli kvitt begge de to på liksom. Det er noe jeg absolutt kunne gått med på, men det er jo, jeg må si at det er veldig ironisk ofte at folk som snakker om menneskeverd og menneskerettigheter er folk som egentlig står for akkurat det motsatte. Det folkene i dag som er befruktet mest er nettopp folk som snakker om sosialt rettferdige menneskerettigheter og godhet. Godhetsaktivister er faktisk ofte de som er med og påfører samfunn og individer mest ondskap i et samfunn. Men når det kommer til det siste argumentet, så er det jo da at forhold til dødsstraff, så er det da at loven da er en lærer, og loven forteller oss som et samfunn og som individer hva vi verdsetter. Og straff er jo med å fortelle oss hvor mye verdsetter vi noe. Altså hvor høye og lave straffer vi har, er jo med å fortelle oss hvor mye og hvor lite vi verdsetter ting. Og når en da velger å avlive et menneske som går inn og myrder og voldtar hele familien til en mann, så er det da vi sier at disse menneskelivene var så verdifulle at denne personen som gjør det, kan ikke lenger få leve. Han har gitt opp rettigheten sin til å leve, for han har myrdet et annet menneske. Og dermed da så er vi som et samfunn gjennom loven med å lære folk at vi som samfunn går ikke rundt og snakker om godhet og sosial rettferdighet og menneskerettighet og menneskeverd og alle disse tingene, men vi tror faktisk på det. Det er faktisk noe vi lærer vekk i lovverket vårt. Vi har et lovverk og en ideologi i dag som er med å fremme akkurat det motsatte av alle disse tingene. Så dødsstraff er faktisk noe som både er kjærlighetsfullt, rettferdig og omsorgsfullt. Igjen, grunnen til at vi som samfunn ikke godtar dødsstraff er at vi lever i et samfunn som er totalt dominert av høyre, venstre og sentrum har ingenting å si, totalt dominert av feminine verdier. Vi trenger feminine verdier som et samfunn, det er bra, men vi har veldig lite av de maskuline verdiene. De feminine verdiene er jo da kjærlighet, nåde, omsorg, mens de maskuline verdiene da er jo mer logikk, rasjonalitet og gjennomtenkte og planmessige løsninger på ting. Så vi trenger disse, de utfyller hverandre på en god og positiv måte. Men i dag er alt så enormt følelsesbasert at folk klarer ikke å sette seg ned og reflektere og tenke rasjonelt gjennom disse tingene. Det har nok om med en annen forklaring som kan virke litt logisk, er det at mange tror nok i dag at mennesker egentlig ikke er ansvarlige for handlingene sine. Det er kulturen eller miljøet som er med, og gjerne arven nå for den del, er med oss å avgjøre hva som gjør at mennesket blir sånn som det blir, som har ikke en frie vilje, der man kan velge å gjøre ondt og velge å gjøre godt, og dermed er en faktisk fritatt og uskyldig. En må sette folk i fengsel på grunn av at et menneske kan bli et fare for samfunnet. Men det er ikke det samme som en faktisk tror, at Breivik faktisk var et ondt menneske. Han var en mentalt syk mann, eller en mann som må diagnoseres med ulike ting. Men ikke nødvendigvis et menneske som gjør ondt. Så mangelen av en bibelsk virkelighetsforståelse kan også være med å forklare denne utviklingen. Ja, så det er jo det å behandle folk med verdighet. Ved å ansvarlige folk, så behandler en folk med verdighet. Ved å måtte bare klappe folk på skuldre og si så, det er ikke din feil, du hadde nok en vanskelig oppvekst. Så behandler en folk respektløst. En viser folk respekt ved å si at det er samme hva slags oppvekst du har hatt, samme om du har hatt vanskelig og så videre, så er du et menneske som har fått menneskelige fakulteter, fornuft, vilje, følelser og så videre, og samvittighet. Og du visste at hva du gjorde var galt, men du gjorde det likevel. Og derfor så må du ta straffen din. Fordi at du er et menneske skapt i Guds bilde med de fakultetene Gud har gitt deg, og som da har fortalt deg at hva du gjorde var galt, men allikevel så trosser du det. Derfor så må du få straff. Da behandler jeg folk med verdighet. Jeg behandler ikke folk med verdighet ved å bare si at det er en celleklump som ikke har noen fri vilje, som bare ble styrt av ytre påvirkning da, fra barndommen eller et eller annet, omstendighetene i livet som gjorde at det var vanskelig, og som gjorde at de gjorde hva de gjorde. Yes, skal vi ta siste punkt da? Ja, da var det bok Knefall av Helge Lurås. Knefall av Helge Lurås, det er en bok som ble utgitt i år. Jeg kan jo dele skjermen igjen. Vent litt grann her. Her er den. Helge Lurås, Knefall, hvordan kristen skyldfølelse og venstresidens offermentalitet ødelegger Hvordan kristen skyldfølelse og venstresidens offermentalitet ødelegger Vesten. Utgitt på Reset-forlag. Kan jeg jo kjøpes da fra reset.no for 319 kroner for å ha litt reklame for deg. Ja, hva synes du om denne boka her, Stava? Ja, jeg må si at jeg likte boken veldig godt. Helge Lurås har jo skrevet en bok som har et veldig passende navn da, med knefall. Og i denne boken da, han skriver veldig lettfattelig, det vil jeg bare si først, at hvis den på en måte vil ønske å få en forståelse av dette med identitetspolitikk og alle disse kompliserte tingene, og for å finne dette på en bok på norsk, og det er faktisk noe som jeg har savnet i lengre tid, og fått sett denne typen bok da, fra et mer konservativt perspektiv. Og det har han gjort da. Helge Lurås skriver veldig enkelt og forståelig, men han skriver ord på en måte så du virkelig går grundigt gjennom ting. Så han har den evnen til å gjøre veldig kompliserte ting, veldig lettfattelig og forståelig. Og i denne boken da, så er det flere ting han tar opp da, men blant annet da, så er det jo det at masseinnvandring da har utfordret samhold i vestlige land, og det har oppstått en verdikamp. Og vi skal da ivareta nasjonalstaten, eller om vi da skal omfavne det som vi nevnte tidligere, globalismen, og da bli oppløst som en nasjonalstat. Det er jo det spørsmålet som står ovenfor i dag, ifølge Lurås. Og i mange land da, så har vi faktisk gått hele fra 2-3% til 20% med innvandring. Og nasjonal homogenitet, ifølge Lurås, blir erstattet av multikultur og et mangfold av identiteter. Og det ble jo brukt veldig mye penger på disse tingene. De forener ifølge hans i hvert fall 100 milliarder hvert år da, på ting da, som er relatert til innvandring. Og, i Norge? Ja. Det var 100 milliarder? Ja, han har sikkert brukt tall da, som han har hentet for andre. Ja, nei, jeg tror på det. Altså forhold til utgifter og sånn. Ja, det virker ganske mye da, men... Ja, det er vanvittige utgifter knyttet til det, så... Og som sagt, og han... Og det er dette her da med identitetspolitikk som man går inn på, det at folk blir delt opp i raser, og det er menneskeverd og verdi blir knyttet til hudfarge. Det måtte jeg kalle antirasisme i dag. Og denne typen antirasisme og identitetspolitikk er jo veldig polariserende. Det er jo da at, for å gå veldig kjapt gjennom det i historien da, så kommer det noe som heter kritisk raseteori da, kom fra amerikanske forskere som kjemper imot rasismen i USA. Så du har han der W.E.B. Du Bois, som var da en forkjemper for dette. Og igjen, det har vært rasisme, og dette er jo en god type kamp der en da, Martin Luther King Jr., da, teologen og baptistpastoren som kjemper og vant rettigheter for svarte i Amerika, er jo en person da, som jeg mener gjorde veldig mye bra, og jeg stiller meg i veldig stor grad da, bak den typen aktivisme når det kommer til å jobbe for folk som virkelig hadde behov for rettigheter. Jeg mener han gjorde veldig mye bra. Hva for å si? Ja, vi er jo egentlig begge store tilhengere av Martin King. Luther Jr., skal jeg si. Han var jo en av de gode folkene, etter min mening. Og den typen antirasisme er jo en positiv antirasisme. Hvis du blir beskrevet som antirasist, og i den forstand så er vel i hvert fall jeg beskriver meg som jeg nå. Men der er en grein av dette som utvikler seg før, men som har fått innvirkning senere, som er fra Frankfurt-skolen i Tyskland på 1920-tallet. Der har du Max Horkheimer, Theodor Adorno, Erik Fromm, Gramsci var vel en av de store ideologene nå bak der. Og dette hentet jo inspirasjonen fra Marx og Freud, og Lurås i boken og hente flere ting da, fra en som heter en professor som heter Torkel Brekke da, som faktisk er en mann som har stor sympati da, fra venstre siden, og han Brekke da, som han Lurås da, siterer i boken, som da, etter det jeg forstår, det er en venstremann, påpeker at det kritisk raseteori ikke er opptatt av vitenskapelige analyser, men oppfatter seg som aktivisme hvor målet er å endre hvordan vi snakker om ting i samfunnet. Det er altså ideologi, politisk program og ikke objektive vitenskap. Og det har jo med at det er 68-erne i Norge. Dette fikk jo da utslag i... Men han tok til å brekke var negativt til det, eller positivt til det? Det står ikke konkret. Dette er bare mer deskriptivt, akkurat hva det handler om. Jeg er faktisk ikke sikker akkurat hva hans posisjon om dette er, men muligens at det er blandet følelse. Men dette her da kom jo ut i 68-erne da, den kulturelle revolusjonen da som vi hadde i Norge. De fant da ikke sine egne demoner, altså demonene som de kjempet mot da var ikke nazisme, kommunisme, men de fant disse da i egen kulturtradisjon og historie. Og det var jo da fremvekst noe av postmodernismen kom etter 2 verdenskrig, altså folk gitt og på med at du kunne finne svar på ting. Og igjen, da ser du denne fremvoksen av identitetspolitikken, som i stor grad er at den blir kategorisert ut fra ulike grupper og identitet, altså homofili, heterofili, mens der er undertrykte grupper og andre grupper som undertrykker disse minoritetene, enten om det er seksuelle eller raseminoriteter eller kjønnsminoriteter, altså kvinner. Det blir liksom den hvite heterofile mannen, han er, og hvis du er gammel i tillegg, så er du på en måte egentlig det folkene som bygde landet, og hvem er kjempet i krigen, men faktisk vant frihet for Norge. Det er sannsynligvis, ifølge denne identitetspolitikken, det verste folkene som har levd noen gang. De som har bygd landet og betalt skatt i 40 år pluss, og kanskje flere som har minner fra krigstider, mener jeg. Det er folk som ligger lavest på rangstien, for de har vært med og undertrykt alle andre. Så alt blir sett i lys av han som undertrykker, og den som blir undertrykt. Det er ikke noen annen måte å se det på. Enten så er du undertrykt, eller så er du en del av han som undertrykker. Det minner meg om en sak fra San Francisco i USA i desember, der de bestemte seg for å skifte navnet på en skole som heter et eller annet Abraham Lincoln High School. Og grunnen til at styret ville skifte navnet på skolen var at, og det er ikke tull, de sa at Abraham Lincoln viste aldri at svarte hadde noen verdi for han. Eller han brydde seg aldri om svarte folk, et eller annet sånt. Så er det ordføreren i Boston i USA som har tenkt å fjerne en Abraham Lincoln-statue. Jeg husker ikke begrunnelsen der, men et eller annet med at han var rasist eller tvilsomt forhold til svarte. Den statuen, det mest ironiske med det, var at den statuen ble bygd på frihet til slavers bekostning. Frihet til slaver som betalte for statuen for at den skulle bli bygd. Så det er helt sykt. Det er ikke sånn at de krever at du skal fjerne historiske monumenter og så videre. Det her er kulturradikalerne, og de som tror på sånn kritisk rasteori, så er det ikke bare at de vil fjerne folk som var rasister, sørstatsgeneraler som ikke nødvendigvis var rasister, men sørstatsgeneraler og andre, men de vil fjerne alt. De vil ødelegge vår arv, ødelegge vår historie, og de er ikke fornøyde før de har fått ødelagt Vesten helt, spør du meg. Det beskrev du det helt perfekt. Altså, Abraham Lincoln er jo den mest populære presidenten i Amerika, blant både svarte og hvite. Og han er jo jeg er temmelig sikker på at det folket du nevnte som ville fjerne Abraham Lincoln var hvite, for jeg vet han er ganske populær blant svarte. Og jeg vil absolutt nesten må påstå at majoriteten av svarte er veldig positiv og glad i Lincoln. Og han er jo faktisk en av disse befridde slavene, så hvis Lincoln ikke er trygg, da er det ingenting annet som er trygt heller. Og igjen, vi tenker at amerikanerne, dette er folk som driver identitetspolitikk, men dette er ikke ting som vi har i Norge. Det er noen amerikanske tilstander det. Og greit, Amerika har jo en spesiell historie i forhold til disse tingene, men vi er i ferd med å i stor grad importere mye av den samme identitetspolitikken i Norge. Og i dag så har vi i stor grad fått en kultur med også, og vil få mer og mer og mer av det hvis ting utvikler seg sånn som de gjør. Der folk i større grad forstår seg selv som undertrykt, og at du allerede beskriver noen som undertrykt, da har du rettferdiggjort en politisk kampanje for å bli kvitt denne undertrykkelsen. Og da blir du en korsvarer for rettferdighet, og du kan ikke diskutere med den typen folk. Du kan ikke ha en debatt, argumenter og diskusjon. Det er en religiøs iver som har inntatt politikken, og der politikken i stor grad for disse folkene er blitt aktivisme og egentlig blitt en religion. Og der har du en annen klassiske ting med identitetspolitikken. De trenger en ytre fiende for å få en form for indre samhold. altså igjen, vi som kristne har jo da møter, tilbedelse, og vi kan jo bare være sammen og tilbe Gud, synge sanger, ha en preken. Men igjen, sekulære folk har til det. Så de må finne andre ting da som erstatter. Og dermed da så altså Trump for det som driver identitetspolitikk, altså globalt er blitt en djevel. Altså folk sier at de tror ikke på djevelen, men det er ikke helt sant, kan jeg si. Han har bare tatt materialistiske form. Han har tatt en materialistiske form. Der er faktisk et sitat ifra nå burde jeg funnet dette i forkant akkurat her, skal vi se. Jeg tror kanskje jeg kan finne det ganske kjapt her. Ja, det bare for å si det mens du leter fram det, det tror jeg er noe jeg tror er hovedgrunnen til at det har foregått så mye juks med det valget, mer enn vanlig, og at folk har strukket reglene og tøyd og vrengt på ting så mye. Tror jeg det er på grunn av at Trump har blitt beskrevet som bokstavelig talt Hitler, literally Hitler, folk har sagt mange ganger, som djevel, som ondskapsfull og så videre, som en trussel mot demokratiet, og så videre, og så videre, og så videre. Når du kjemper mot djevelen, så er alt lov. Det tror jeg har gjort at folk har måtte vært mye mer villige da, til å stappe ned den ekstra valgseddelen i valgurnen da. Siden hvis Trump er djevelen, så ok, da er det jo greit om jeg legger ned en ekstra valgseddel her, om jeg på en måte går og samler inn litt valgsedler på gamle hjemme, og får på en måte gamle folk til å stemme som ikke egentlig vet helt hva de gjør, og så videre. Det er jo helt innenfor det, for så lenge jeg kjemper mot djevelen, så er det jo greit. Og der treffer du blinken, altså Sololinski da, som er en marxist og en kommunist vel egentlig, og The Rules of Radicals, som skrev en veldig kjent bok da, som han da i det mye æra til luset for i begynnelsen av den boken. Og han mener jo da at en felles fiende var veldig sentralt for at en bevegelse skulle lykkes, og at om denne fienden ikke eksisterte, så måtte den skapes. Fordi alle grupper trenger en ytre fiende for å få indre samhold. Og det du ofte gjør da, er at du altså for å unngå at du blir intern splittelse, da, så oppkonstruerer du en ytre fiende. Det er faktisk en artikkel her fra Minerva som da oppsummerer den boken til, dette er faktisk tatt fra Tom Holland, boken Dominion, der de da skriver dagens rettferdighetskrigere, altså social justice warriors, feminister, transaktivister og hva enn det måtte være, tar opp arven etter tidligere kristne utbrytere. Forskjellen er bare at vi i dag ikke trenger helvete fordi vi har holocaust, ikke trenger djevelen fordi vi har Hitler. Global oppvarming har blitt helvete på mange måter, spør du meg. Ja, det kan du jo se da. Og vi trenger ikke kjettere fordi vi har høyreekstreme, som Holland sier i podcasten. Kirken ble som maktutøver og kulturbærer stående igjen som en lett angripelig representant for hykleri, patrikriat og moralisme. Så Trump, som du sier da, er jo faktisk blitt en ny djevel. Og igjen, altså høyreekstreme konservative, Vårt Land skrev en artikkel om Asle Toje da, at han var en alt-right og en høyreekstreme. Igjen, jeg har lest to av bøkene til Asle Toje, hørt intervjuet hans, jeg har lest flere av artiklene han har skrevet, og jeg ser ingenting i det han skriver som ligner en gang på en høyreekstremist. Høyreekstremistene, hadde de gjort litt av leksene sine i Vårt Land, så hadde de visst at høyreekstremister vil ha da en nasjon kun for hvite, og de florerer av antisemitisme, og vanligvis det er ofte, i hvert fall tradisjonelt, så har det jo vært en naturdyrkelse, og de har ofte hatt et fiendskap mot homofile. Så det er flere av tingene da, som har stått sentralt da, og han treffer jo ikke boksene på noen av de der. Så det viser jo på en måte til og med hvordan kristne aviser da, som Vårt Land faktisk kan rett og slett svartmale en person da. Han kontaktet faktisk aviser og sa til dem at han syntes ikke det var greit da, å bli betegnet som det. Fikk han en beklagelse? Det er jeg ikke sikker på, faktisk. Det vet jeg ikke. Jeg tror ikke det var skrevet noen offisiell beklagelse uten at jeg kan si det med sikkerhet. Det burde han få, burde han ha fått det. Det er så grovt å kalle han for høyreekstrem. Personlig så kan det godt være. Jeg vet ikke om det ble skrevet i... Jeg så ikke noe der. Det kan godt være jeg oversetter det, så jeg våger nesten ikke å si noe om det. Det kan godt være han fikk det personlig, det kan godt være. Men jeg kommer litt ut på vidden her, knefall. Ja, men for å gå inn på da med... For å gå inn på boken da, så jeg skal vel ha litt kritiske ting også med boken. Altså, Lurås da påpeker jo da med altså, det som er venstre sier sen da, er at kultur er alt, og biologi og natur er ingenting. Og om dette da stemmer, så er det bare tvang. Altså, så om dette ikke stemmer, så er det bare tvang da som kan skape likhet. Og dermed da, en av forklaringene hans på at venstre sier er på en måte blitt altså, egentlig i Norge så eksisterer det vel egentlig både på venstre, midten og høyre. Så det har ikke noe å si. I Amerika så er det stort sett venstre sier. Men så blir det på en måte så ekstremt at du begynner nærmest å forfølge folk, mener jeg, som da mener å gjøre andre ting. Og en av disse tingene er jo da, som står midt oppi dette her, er islam. Homofile, de er ikke så mange. Det er ikke så mange bifile og alle disse transgender. Altså dette er jo en veldig, veldig liten minoritet. Så hvis du skal omsette dette og få en politisk slagkraft, så kan du faktisk ikke få stemmer da. Så dermed da så må du ha etniske minoriteter, og du må andre raser. Og da har islam da vist seg å vært en veldig god venn da, av de som driver identitetspolitikk. Og da har du både islam og identitetspolitikerne da, så begge egentlig står med en svær hammer og hamrer løs på den vestlige sivilisasjonen. Og hva løsningene blir etter sivilisasjonen revet ned, det er det ingen som vet. Men så lenge på en måte ting kan bli knust og bli ødelagt, så får det på en måte våge seg. Nå skal det sies at jeg har mye mer sympati for muslimene, med tanke på at mange muslimer er faktisk ofte mer positive til kristendom og til konservative verdier enn hva de egentlig er til identitetspolitikk og det sier ekstremt altså den radikale LGBTQ-bevegelsen blant annet og de tingene. Så, men igjen, de er med å stemme på dem. Altså 9 av 10 muslimer stemmer vel mot venstre siden. 8 av 10 stemmer på Arbeiderpartiet. Ja, og resten det går vel kanskje til Moxnes? Jeg vet ikke. 9 av 10 er kanskje riktig til venstre siden, men i hvert fall 8 av 10 stemmer på Arbeiderpartiet. Yes, hvilken ternekast vil du gi boka? Ternekast til boka, ja. Ja, altså, jeg vil gi det ja, for jeg kan kanskje gi det 5-er, altså. Det jeg var uenig med i boken, det var jeg mener at det lurer oss han påpeker blant annet med kristendommen at protestanten, nevner han da, finner sekulært samsvar med sin teologi gjennom identifisering av samfunnets diskriminering av minoriteter av ulike slag, altså jøder, svarte, muslimer, homofile, kvinner, som da er syndens eksempel, så fortsetter han å skrive det. Men noen av overgriperne kan likevel frelses. De som tar aktiv avstand fra disse syndene offentlig, er også blant de utvalgte. Jeg kan forstått være delvis enig i det, men jeg tror ikke han lurer oss ordentlig skille mellom altså, bibeltro, kjerkegående kristne og kulturkristne, og liberale kristne. Etter min mening er det en selvmotsigelse av en liberale kristen, med tanke på at hvis du tror Bibelen er inspirert av Gud, så vil jo det vil ikke være mulig da, altså du kan kun gå tilbake til Bibelens opprinnelige budskap, du kan ikke gå vekk fra det budskapet, så dermed så vil dette være en kritikk da av egentlig kristne som i stor grad har avvist kristendommen og avvist Bibelen, og som oftest da, ikke går i kirka, ikke leser Bibelen og andre ting. Så de har faktisk da, som Gresham Machen sa, den store teologen, sa at kristendom og liberalisme, altså liberalteologien, er 2 forskjellige religioner. Så jeg vil gjerne sett Lurås da. Jeg forventer ikke han skal kunne dette med tanke på at han er jo ikke teolog, men at han faktisk skiller da mellom de bibeltro. Altså selv jobber jo som pastor, og jeg treffer ganske mange ulike kristne og har gjort det i mange år, og jeg må si at jeg tror nesten ikke jeg kjenner noen bibeltro, konservative kristne som støtter da denne identitetspolitikken. Jeg vet ikke hva du tenker om det, men Nei, det er veldig få. Beklageligvis er det jo sånn på den veldig egentlig bra nettsiden, den organisasjonen The Gospel Coalition, som jeg egentlig har likt veldig godt, men som har tatt inn mye sånne her ting som er basert på kritisk rasteori, som overhodet ikke er bra. Så dessverre. Det er noe i ferd med, og folk er nødt til å posisjonere seg imot dette før eller siden. Men jeg vil si at hvis de aksepterer det, så er det da på grunn av at de går vekk fra Bibelen. Fordi det kristne budskapet handler jo nettopp om det at når du tar nattverd, når ordet blir forkynt, så er det ikke forskjell på greker. Det er ikke forskjell på jøde. Det er ikke forskjell på slave og fri, kvinne og mann. Alle får den samme frelsen i Kristus. Og det tidligere kirken i Romerriket, når dette ble skrevet, er jo nettopp kirker som i stor grad har folk fra alle de ulike sosiale klassene. Og det som gjorde kristendommen så spesiell, er at alle var like frelst i Kristus. Identitetene hadde null betydning. Det var én identitet som talte, og det var den du hadde i Kristus. Og hvis folk som er kristne ikke klarer å forstå den enkle bibelske sannheten som ble kommunisert gjennom hele Bibelen, så tenker jeg da må jeg si at da er det et eller annet som skott i hvert fall for min del. Da har folk i så fall, da er de inkonsekvente med det Bibelen tydelig og klart lærer fra seg. Så identitetspolitikk må jo være noe av det mest antibibelske som finnes. Og det er tragisk å se kristne som står i spissen for dette. Det jeg vil derimot si er at det er paralleller mellom identitetspolitikken og islamismen. Det er flere paralleller som Lurås kobler her da. Vi kan bare nevne det ganske kjapt. Ja, det er litt kjapt nå, for nå må vi avslutte. Ja, jeg skal bare avslutte. Begge har eierskap, tror de har eierskap til sannheten. Nummer 2, ingen av de interesserer seg for debatt med motstander. Nummer 3, de indoktrinerer sine egne med sin sanne ideologi, mens de som er uenige skal fordømmes. De har ritualer. Islamistene har død over Amerika, Allah Akbar. Og identitetspolitikerne har Black Lives Matter. Nummer 5, begge går ned på kne. Islamistene da til Mekka. Og ellers, de som driver identitetspolitikk, går ned på kne på fotballkamper og andre ting. I tillegg da er de begge glad i å brenne det amerikanske flagget, og kanskje ikke fullt så mye det norske flagget ennå, men det kommer vel det jo etter hvert. Og begge, da snakker vi islamister, ikke om muslimer. Igjen, heldigvis er ikke alle muslimer islamister, men begge ble lett fornærmet, og både islam, og dette gjelder faktisk beklageligvis de som ikke er islamister, mange av de ikke alle heldigvis, men både islam og identitetspolitikken da krever blasfemilover, altså islam krever blasfemilover, og identitetspolitikken krever forbud mot hatprat. Så igjen, dette er et problem, og Lurås gir oss 3 enkle svar da, bare for å avslutte med det. Lurås da mener at høyresiden må inn i akademia. Høyreorienterte folk skriver bøker, de er i næringslivet, men de er ikke i akademia, og de rike jo ikke med å investere penger inn i tankesmier i samme grad som Venstre sier, at de da verdsetter viktigheten av å vinne idékampene, og Ove har i større grad innflytelse på den offisielle utdannelsen. Så igjen, det er 2 av løsningene han har da, at jeg må betale for tankesmier og gå inn i akademia. Og nummer 3, han mener jo at innvandringen må stoppes, og den splittende offermentaliteten må drives tilbake. Men løser dette da, så mener Lurås da at mye av dette her kan bli reversert. Jeg er ikke enig med alt det Lurås sier, men jeg synes det hadde veldig mange gode poeng i denne boken. Og jeg mener absolutt at hvis vi ikke gjør noe med dette, så vil vi få et helt annet type samfunn i fremtiden. Og det vil ikke være bra, hverken samme hva hudfarge du har, eller hva etnisitet du har, eller hva kjønn du har, mener jeg, så vil ikke det være en positiv ting. Vi må begynne å tenke på hva vi kan forenes om, hva vi kan jobbe i lag om. Igjen, dette er ikke et spørsmål å være for eller mot innvandring. Innvandring kan være en positiv ting, men det må skje på en måte der en får en folk som assimileres inn i den norske kulturen og blir en del av det, og i hvert fall til en viss grad det å være norske, samtidig også de bringer nye innspill fra andre plasser. Det handler ikke om å være ytre høyre eller ytre venstre. Det finnes faktisk mange løsninger som kan beskrives som en tredje løsning. Løsninger som faktisk kan være med og ordne og fikse de problemene og bringe enhet og gode, positive og konstruktive verdier, sånn at vi kan levere et Norge til den neste generasjonen som faktisk er levbart. Yes, da tror jeg vi avslutter med det. Så yes, nei, men takk for dere som hørte på. Så takk til deg, Jonas, som har lest Knefall-boka og kunne levere en anmeldelse av den. Så husk å trykke på abonner-knappen, like oss på Facebook, Twitter, Instagram, og nå etter hvert Parler, Miwi, tror jeg, vi kommer til å komme på, som er noe tilsvarende Facebook, Parler er tilsvarende Twitter og Rumble, der vi etter hvert kommer. Så hold dere fast, og husk å abonnere. Det er viktig. Yes, for da godt nytt år, og fremdeles god jul.